Da er vi ved hovedbatteri på Oscarsborg, 28 cm hovedbatteri, kroppkanoner montert i 1893, som også var hovedbatteri i 1940. Her måtte man jo lade på en helt annen måte, for her kom jo granaten på denne tralla, og den kom da fra et hull i veggen inn til traversen. Så måtte man ta tralla helt ut, og så måtte man heise den opp i en kran. Så måtte tralla settes inn til bakstykket, og man måtte skyve granaten inn i kanonen. Og så måtte man bruke ansetterstokk på samme måte som jeg sa på 15 cm, men her måtte 6-8 mann til for å skyve denne granaten lenger inn i kammeret. Og så hadde man kardusladninger man skulle legge inn, som var drivladning etterpå, det var en hylse med 60 kilo krutt som da måtte inn til slutt, før man kunne stenge kilen når mekanismen var klar. Dette gjorde jo at man med utrent besetning, som vi sa i 1940, kunne man på det beste fall kanskje skyte en gang hvert femte minutt. Og denne kanonen ble også rettet på en helt annen måte. Her ser man at rettesveivene er jo på utsiden bak kanonen. Og det gjør jo at sideretteren kunne ikke sitte og finrette og se i kikkerten sin, men han måtte ha kommunikasjon med de som rettet på utsiden, slik at han fikk rettet det indirekte. Da er vi oppe på kanonen, på 28 cm kroppkanonen. Og her ser vi jo på sideretters plass her, at han har jo ingen sveiv, for han er avhengig av at dette sveives av andre som står nede bak kanonen. Og dermed så må det være en kommunikasjon mellom deg, selv om jeg ikke vet nøyaktig hvordan man opererte denne kanonen. Så hadde man da en siktekikkert som sto på platen som var under den slissen som dere ser er åpen i panseret, og som pekte ut der. Der kunne han peke. Og vanligvis, eller sånn som de skjøt 9. april 1940, så skjøt de jo direkte i side og indirekte i avstand. Det vil si at sideretteren her, han måtte se målet og sørge for at kikkerten sto på målet, mens høyderetteren på andre siden, han så ikke målet, han fikk bare oppgitt en avstand. Og det var den avstanden som da først kom fra målstasjonen her, som sa 1800 meter, og Oberst Eriksen rettet det til 1400 meter. Og det var den avstanden de skjøt med. Her var det jo problemer, for sideretteren klarte jo ikke se målet, påstod han. Nå er det batterisjefen, kaptein Sødem, sier at det skyldes sannsynligvis nervøsitet, det vet vi ikke. Men det var her at enten kanonkommandøren eller batterioffiseren som kom bort og hjalp sideretteren, slik at de måtte da sikte over kikkerten for å se målet. For her var det jo så nært, det var på 1400 meter. Det var ikke vanskelig å se en tung krysser på 1400 meter. Og det var da de kunne si at de fulgte målet, og da hadde han innstilt avstand på den andre siden, og da kunne de skyte. Da står vi bak bakstykket på denne 28 cm, og vi aner jo litt av dimensjonene her. Her måtte jo da denne tralla som vi så, den måtte hektes opp her i krana, og så måtte den skyves inntil.